Jeg drev og rydda på et ramme på loftet I skuffa. Da fant jeg et kort til Arne som var sendt fra Østerrike fra Wittgenstein. Det var I 1913. Og siden så var de gode venner. En person her I bygden hade voldsomt gått till och han förstod han, de förstod hur han drog. Det var en som hette Arne Bolstad. De bodde I et hus inne I Bolstad. Han gikk mye og han. Arne han var 10 år yngre enn Wittgenstein, men det ble jo etter kort veldig gode venner da. Begge disse to var ugifte. Dear Arne, I've often thought of you. I don't know if I've thanked you for the photo that you sent me. I was very happy to get them. Do you still remember our long walks? They were a better time in many ways. Live well and write soon how you are doing. Kind regards from your Ludwig Wittgenstein. Det var vel en rik familie han kom ifra I Østerrike. Han søkte ikke folk som hadde noe status. Det tror jeg ikke. Jeg tror det gikk mer på kanskje personlige kvaliteter. Ja, hva skal jeg si? Arne var en trivelig kar. Han var gartner. Men Arne var seg selv, så han var hele livet. Yes, now I have to take a moment and send you some words. I'm now working full-time here at home. I'm sure you're fine now. As usual, you're not doing anything. Here in Skilden, everything goes as usual. Live well. Arne J. Bolstad. Right when you receive the card. Her har jeg lite klenod etter Wittgenstein. Det dominospillet hans. Når Wittgenstein var besøk og Arne og så Guri som mor da, så satt han med et runde bordet her og så drakk te. For han var jo mye. Allerede nok så tidlig under oppholdet hans I 13 til 14, så begynte han å planlegge en plass der han kunne ha I Skjolden. Og så fikk han leie denne tomten opp I Nesjøgaden nå, og fikk bygge seg I lite hus. Han bygde jo dette her huset sitt ved Eidsvatnet, I den øvre enden, der det ikke bor noen da, fordi han ville ha fred og ro. Og bo, som han sa, I ensemd I Norge, og så vil han løse alle problem I logikken. My dear friend Ludwig, the boat is in good condition. Your house is now finished, and I wish you were now in Norway instead of in Austria. Friendly regards, Arne Bolstad. Så huset var ikke ferdig når han reiste I juni 14, men på høstparten så var huset ferdig. Men da var jo Wittgenstein kommet I krigen, for han meldte seg jo frivillig til Første verdenskrig. You must have heard about the war that has broken out all over the world. As long as it lasts, I cannot return to Norway. Thank you very much for the card you sent me. Friendly regards, L. Wittgenstein. Det var en del brev som kom fra Wittgenstein til Arne, som var sensurert I den tiden så han var I krig, I Første verdenskrig. Hearty greetings. Hopefully we will meet soon. Ludwig Wittgenstein. Og under krigen, mens han var ved fronten, før et slag, så ga han ifra seg alle egne lutene sine. Og da ville han også gi vekk hytta, men doktoren som skulle få den, han ville ikke ha den, så han tok en fyllepenn I stand da. Men så, etter krigen, så bestemte han jo seg for at Arne Bolstad skulle få hytta. My dear friend Ludwig, thank you very much for the card I got. It was great to hear from you. How are you doing? I was truly surprised a while ago. Halvard Dragny came up to me one day and told me that he had received a letter from you in which you said you would never return to Norway and that I should have the house. Is this true?
If you want me to look after the house, or if you want me to have it, you must give me a power of attorney. Best regards, your friend, Arne Bolstad. Dear Anna, have your photograph taken someday and send it to me, so that I can see how you look these days. My house belongs to you. Yours ever, Ludwig Wittgenstein. P.S. I think of you often. Så kom han jo tilbake da i 21, selv om han egentlig hadde sagt at han ikke ville da, etter krigen. Så kom han tilbake i 31 og hadde med seg en dame som han var tenkt å gifte seg med. Og så kom han tilbake framfor alt i 36-37, da var han jo her i mye over et år. Dear Anna, I came to Cambridge from Vienna for 3 days and will probably stay here for 5 to 6 weeks. My address is Trinity College, Cambridge. If you have time, be so kind as to write me how things are going with you and your mother and Miss Rebney. Is the house painted? Sincerely, Ludwig Wittgenstein. Men Wittgenstein, han likte så godt dialekten her. Og han måtte ha en som snakket dialekten rent, for å si det slik. Og ikke knåta, som jeg sier. Først å snakke fint, det ville ikke han høre. Og det gjorde ikke han Arne. Han snakket bredt lustring. For da ville Wittgenstein gjerne lære. Dear Anna, in recent months I have thought almost every day to write to you. But it is so terribly difficult for me to write in Norwegian when I never speak it. I thought I could come to Skjolden this spring, but that is not possible, and I will probably stay here in Cambridge for a whole year at least. If you are not too lazy, maybe you can write me a few words and let me know how you and all your friends are doing. Best regards, Ludwig. Trinity College, Cambridge. Så var han jo her igjen til slutt i 1950, og da var han jo syk. Men han var også tenkt å komme tilbake enda en gang, da i årsskiftet 50-51. Dear Arne, I don't think I can manage to live up in Austria. I'm not strong enough. Can you recommend me someone who could hire me a warm, quiet room in winter? It must not be far too expensive. I don't want to stay in the hotel. Please write to me if you know anything which could be appropriate. If I can use a Primus, then there is no need for anyone takes care of me. I hope you have a nice and Merry Christmas. Kind regards from your friend Ludwig. Jeg har en gang sett et brev da, som Arne sendte meg. Jeg tror han sa at det var siste brev han fikk fra han. Der han skriver at han hadde hatt kontakt med Anna på Rebney-paie. Men hun ville ikke ta imot han. De trodde ikke at han kom flere ganger til Sogn. Dear Arne, many thanks for your letter. I couldn't answer until today because I was in bed and sick, but now I'm better. I cannot judge whether the living room, which you write about, is appropriate, because I don't know how quiet it is and how much noise I can hear through the walls. I have to try it. The way it looks now, it is in any case not possible for me to travel to Norway before a month's time, because I am not yet strong enough. I will write again before I come. Sincerely, Ludwig. Da han fått komme her, så han hadde lyst til, så hadde han vært i Fortun på kirkegården der, sannsynligvis. Så han hadde så lyst til å komme til Skjolden på sine siste dager. Ja, han Arne, han arvet jo Wittgenstein, der som han hadde her i Skjolden. Så han har betydd for meg eller mye for Wittgenstein. Jeg tror han setter han høyt.